Manns minne er en dag, sier det. Så et CV-fotobok hjelper oss til å huske situasjoner og ta fram gode minner. Det et bilde som jeg husker veldig godt på, det når ungen stendt på tåspis og henger over et gelender og prøver å kikke og vente og slå ned lillebror kjenn. Så da ble man en familie på fem, med tre flotte unger fra Colombia. Jeg tenker at den CV-fotoboka, den passer å gi til absolutt alle. Min CV-fotobok, mitt liv.